Hei, da skal jeg vise deg hvordan du oppretter en klassenotatblokk. Og dette forutsetter at administratoren på Office 365 i din kommune, eller på din skole eller din fylkeskommune, har aktivert tjenesten. Når man logger seg inn på Office 365, så møter man noe som ligner i nærheten av det du ser på min skjerm nå. Og så går du inn og finner det valget som heter klassenotatblokk. Klikker på det. Og da er du egentlig i gang med å opprette din aller første klassenotatblokk. Da går man bort her og trykker på opprett klassenotatblokk. Og da kommer du til en veiviser som da egentlig er hele prosjektet. Først må du ha navn på den notatblokka som du ønsker å starte opp. Det bør være såpass informativt at man kan bruke det og gjenkjenne det senere. Anbefaler ikke å bruke 7A, 7B og sånne ting. Jeg synes det er veldig greit å operere med det året de er studenter. For eksempel så snakker jeg om en klasse som begynner høsten 2017. Så da har jeg navnet H17 og IKT. Det er navnet på notatblokka jeg skal lage nå. Og da trykker jeg på neste. Lurt å ikke ha for lange navn. Trykker jeg på neste, og da opprettes det tre ting. Det opprettes et samarbeidsområde, et innholdsbibliotek, og det opprettes elevnotatblokker. Jeg trykker på neste. Så kan jeg legge til lærere. Og hvis jeg vet hvilke andre lærere som skal undervise dette faget sammen med meg, så skriver jeg det inn. Og nå søker man fram alle de i databasen som du er en del av, og jeg har da en som heter MOOC-lærer her, og det fungerer da innenfor din institusjon. Så jeg tar fram MOOC-lærer, han skal være lærer på dette kurset sammen med meg, og jeg trykker da på neste. Så kan jeg legge til elever, og det skal jeg gjøre nå. Jeg legger til MOOC 1 student, og jeg legger på MOOC 2 student, og jaggu skal jeg ikke legge på MOOC 3 student. Her kan jeg da legge til alle elevene i klassen min manuelt. Vit også, på noen steder så opprettes dette her automatisk. Min erfaring er at det er litt enklere å ha kontrollen selv i forhold til elever som starter og slutter og så videre. Da er du 100% sjef selv. Jeg har også hørt noen som får problemer når man går fra ett år til et annet, at det kan være noen integrasjonsproblemer der. Så jeg velger som regel å opprette og legge inn både elever og lærere manuelt. Jeg trykker neste. Her liker jeg egentlig ikke de som ligger her i det hele tatt fra før, så jeg velger å ta vekk alle disse støttearka som ligger her, og så klikker jeg her for legg til flere. Og så skriver du inn og legger til de antallet du måtte ønske. Dette er viktig at man tar og tenker godt gjennom hvilke alternativer man vil ha. Og det er bedre å legge til for få enn for mange. Det er veldig lett å legge til flere etterpå. Det er ganske slitsomt å fjerne noe du ikke trenger i ettertid. Så her har jeg lagt inn tre som jeg velger, og trykker så neste. Så er vi egentlig da på det vi kaller for the point of no return. Nå må du tenke gjennom, har jeg fått med alt jeg ønsker å få med? Jeg kan hele tiden gå tilbake på de andre hvis det er ønskelig. Men hvis jeg nå er helt sikker på at dette her blir ålreit, jeg kan gå inn og tritte på her, sånn ser det ut for en lærer, og sånn ser det ut for en elev, hvordan dette her vil bli seende ut når jeg oppretter dette. Når jeg er helt sikker, da trykker jeg på opprett, og da opprettes min aller første klassenotatblokk. Det tar noe tid. Det siste tipset du skal få av meg nå, at jeg anbefaler deg nå å gjøre to ting. Jeg anbefaler deg å trykke her for å laste ned klassenotattillegget. Det er alfa og omega å ha når man bruker OneNote klassenotatblokk. Og så oppfordrer jeg deg til å åpne OneNote. Det er nemlig sånn at du må alltid ta og åpne OneNote i skrivebordsversjonen for at denne skal bli aktivert. Og så må man si ja på noen av de spørsmålene man får da fortløpende i OneNote. Nå har jeg åpnet den her. Hvis du bruker OneNote på en arbeids-PC og på en hjemme-PC,
så må du huske på å gå inn i OneNote i skya, nemlig altså inne i OneDrive. Hvis jeg går tilbake til OneDriven min, så går jeg inn på OneNote. Og her inne så går jeg inn, og så får jeg da oversikt over de forskjellige notatblokkene som jeg har tilgang til. Jeg får nylig, jeg får mine notatblokker, og jeg får her notatblokker som delt av andre med meg. Og jeg nå på en annen PC, så finner jeg notatblokka som heter H17IKT, åpner den notatblokka på denne måten, slik at jeg nå får den opp i nettversjonen av OneNote, og så husk alltid da også på å gå og åpne på skrivebordet, slik at du får opp skrivebordsversjonen av OneNote, og får alle filene ned på arbeidsstasjonen din. Lykke til!